Kjære brødre og søstre, det er askeonsdag, 2. mars. For 3 uker siden, den 12. februar, forkynte media triumferende at normale forhold var vendt tilbake. Regjeringen hadde avblåst koronarestriksjoner. For 10 dager siden, den 24. februar, invaderte Russland Ukraina. Ordet krig, et ord vi i Norge har trodd hørte fortiden til, beskriver nå en veldig nær virkelighet. Russland er vår nabo. Sterke bånd forener oss med Ukraina. Europa står utsatt på mange plan, militært, økonomisk, kulturelt og helsemessig. Hva så med normaliteten som vi lengter etter? Vi må innse den er en illusjon. For lenge har vi levd som om velstand, fred og velferd var nødvendige utfall av en slags uimotståelig evolusjon. Det er ikke tilfellet. Vi lever som skjøre vesener i en skjør verden, en verden som trenger å bli frelst. Som kristne er vi utstyrt til å leve med skjørhet. Vi lever i tro på at Guds kraft fullbyrdes i vår svakhet. I dag, ved begynnelsen av fasten, lar vi aske strøs over hodene våre som tegn på at vi er støv, og skal vende tilbake til støv. Dette er sannheten om hva vi er for eget vedkommende. Men av nåde er vi uendelig mye mer. Gud, som har skapt oss i sitt bilde, er gått inn i vår natur. Han har ikledt seg støvet og gjort det i stand til å fylles med evig liv. Så la oss fokusere denne fasten ikke først og fremst på det vi er, men på det vi er kalt til å bli. Å være kristen er å være fremadskuende, for det er å ha håp. Vi betinges av historien, selvsagt. Personlig betinges vi av vår oppvekst, av opplevelser, av smerte vi har gjennomgått, av kjærlighet vi har mottatt, og kjærlighet vi kanskje ikke har fått. Men vi bestemmes ikke av det som ligger bak. Guds hensikt, leser vi i Åpenbaringsboken, er å gjøre alle ting nye. Han er allmektig skapende, ikke bare sånn i allmennhet, men i våre enkelte liv, og i vårt felles liv som kirke. Det som teller, er at vi gir ham tilgang, og at vi lar ham handle fritt. Det er det vi skal gjøre denne fastetiden, som gir oss en salig mulighet til å begynne på nytt. Lovet være Jesus Kristus, i evighet. Amen.